Hvordan vil du beskrive kampen I dag? Nei, jeg vil beskrive som altså, det en god, vi spiller en god hjemmekamp. Vi følger en plan som vi har lagt I forkant med å være litt tålmodig og ikke bli stresset og på grunn av at det motstander som ligger lavt I banen og ikke så veldig interessert I å angripe. Og vi får en tidlig scoring som gjør at vi får litt roen I det sånn som vi har lyst til å ha. Og sånn summa summarum så spiller vi en bra kamp og så vi pittelitt ut av det noen minutter etter at de skårer til 2-1 rett etter pause og så henter vi oss inn og da det en veldig bra avslutning igjen så og så vi effektive vi skårer mål I dag og det litt godt å se Du pratet litt med Lindelof om dette reduseringen var du uenig I Ja, altså alle som har øvet sier det at det offset det kun Lindemann som ikke ser det og det får han ta på sikappet vi vet det, vi har sett TV-bildene nå at det solidere offset, så det en feil men det kan skje, så det må vi bare godta så det vel en del av gamet Nå har gått rundt sammen med en rekke andre lag 42 poeng og ligger så altså helt opp I teten. Har du noen tanker rundt det nå? Nei, det veldig hyggelig da. Altså, jeg synes det bra utifra den starten vi har hatt på sesongen og sånn som ting har vært at vi klarer å være med og konkurrere helt oppe I toppen. Det godt gjort. Så jeg tror vi skal holde fokus på det vi skal gjøre på feltet og de tingene der kontra å sette og lese I avisen og se på tabeller for det, da møste folk fokus med en gang så det skal vi ikke gjøre så jeg tror nok at våres inngang sånn som det har vært hele veien til kampen og målsetningen fornuftig så jeg tror ikke vi skal se så mye på hverken hva de andre lagene gjør eller hvordan tabellene som så det nå Stig kom inn på banen på slutten av banen og første inn I Hvor viktig det å få med sånne gamle ringere når det mange unge spillere? Det en del av helheten da. Så I dag får han noen minutter på grunn av kampen avgjort og at det greit at han får litt rann som bensin I systemet sitt og at han skal være med og bidra på trening og holde ting oppe og sette litt standard da. Så sånn sett så det viktig at han får noen minutter så at han føler at han får litt igjen for den treningshverdagen han har da. Og det kan nok bli kamper utover høsten her som kan være viktig å ha en gammel ringrev som kan komme inn på slutten og hjelpe oss. Så det litt for å holde han I gang rett og slett. Med hensyn til skadesituasjonen, du bekymret, eller det litt, så det noen som har skadet, noen som har skadet, ser du nok på situasjonen, eller? Nei, altså jeg tror nok det ganske likt I alle klubbene, altså det høst nå, og det merkes en lang sesong, og jeg tror ikke vi noe dårligere situasjon enn de andre vi konkurrerer med, men klar, det to uker siden så hadde vi ingen skade, og nå har vi plutselig 4-5, så det sånn det svinger I fotballen, og det må vi takle best mulig, og nå kommer Anders inn I dag og gjør en kjempejobb, og det flere som helser på da, så vi føler oss nå rimelig godt skodd, det jo sånn som det. Lykke til neste gang, takk for det.